Hallo YouTube, og velkommen til en ny episode av Stroud Games. Og jeg spiller med Martin her. Yay! Og han må fortelle en tragisk historie. To the left, to the left! Ok. Tragisk historie, ja. Ja. Ja, du skal fortelle en tragisk historie. Jeg? Hvorfor? Ja, du. Ok, vi kom på denne mappen igjen. Det er tragisk. Ja. Den er litt det så liten. Ja. Det er bare en liten baby som er i utvikling. Hva suen? Oh shit. Shit, jeg legger igjen. 17 FPS, 18 FPS. Ok, det går bra. Ok. Jeg klarer ikke å komme opp på det her, så jeg må opp rett på land. Sar? Ja. Jeg går for spawn. Ja, men jeg klarer ikke å hoppe helt bort hit. Ja, da burde du ikke dø som du alltid gjør. GLHF. Let's go! 4, 3, 2, 1. Navnet mitt må være sexy enn ditt. Tick-tack. Og sverd. Oi! Far, jeg vet hva, han der skal jeg drepe. Mathias, jeg går og YOLO og dreper en fyr med Iron Sword. Jeg har sverd til deg forresten. Ja, men jeg har også sverd. Åja, da slipper jeg drepe han her da, men bry. Jeg fikk en iron hjelm. Det er gøy. Jeg må ha en iron. Nice. Har du sticks? Nei. Ok. Jeg går og dreper en fyr. Jeg har iron boots også. Baby. Jeg dreper en fyr til. Hey, jeg har så mye bra. Jeg har en diamond. Seriøst? Ok, jeg har ikke noen sticks enda. Her er en dude med iron bukser. Hvor er du? Jeg kommer mot midten. Ok, jeg er på midten. Ok. Om ett sekund. Jeg er på vei mot midten. Jeg var helt utkant med mappen, men er så liten at jeg er der om 10 sekunder. Du kan begynne å telle. Nei, jeg gidder ikke. Jeg skal drepe meg en fyr. Ok. Jeg er en god del mat i alle fall. Eller, ikke så mye. Og så kommer jeg og bare, yeah, what's up? Yeah. Ok, jeg løper mot kisten mitt. Kill spree! Jeg elsker det at... Jeg drept sånn 4 folk. Jeg tror jeg har drept 3 stykker, eller så har jeg drept 4. Nice. Bad boy. Where's a bad boy? Har ingen tenkt å nevne meg? Nei. Ja. Olaf er her å se på. Ja. Eller høre på. Jeg skal drepe julenissen! Hæ? Så jeg treffer julenissen. Jeg fikk en kill til. Vent, Mathias, ser du en iron? Jeg drepte den til, men jeg har ikke julenissen. Nå skal jeg treffe julenissen. Ser du en iron? Jeg skal sjekke etter jeg har treffet julenissen. Nei. Hæ? Du sa du hadde den i stad? Nei, jeg sa ikke. Jo, du sa du har... Jeg har en iron. Nei, jeg sa jeg har ikke en iron. Hva søren da? Du må lære deg å høre, mann. Hvor er du igjen? Kom til spåren. Jeg er i midten. Ja, jeg har vært her hele tiden, liksom. Jeg ser en fyr der borte her. Hvor? Der borte. Hvor? Der! Nei, da var det greit! Jeg slår deg nå! Jeg har to liv igjen. Nå skal du beskytte meg. Hei, Mathias. Du trenger en... Vent. Kan vi bytte? Hva? Au! Mathias! Hjelp meg nå! Åker så, Mathias! Mathias er min helt! Mathias, si ja! Full iron! Full iron! Jeg skal ha noe. Du skal ha iron, sverre. Jeg har full iron-rustninger. Mathias, er det en overraskelse til deg? Har du iron sword? Nei. Mathias, er det en overraskelse til deg? Har du en overraskelse? Har du nok til 2 iron sword? Mathias. Ja. Jeg har nok til mer enn 2 iron sword. Et iron og et diamond! Ikke! Jeg har litt liv. Jeg har litt liv, så please. Slo jeg meg selv, eller var det du som slo meg? Du har litt arm til meg. Ja. Jeg har litt liv, jeg også. Jeg fikk jo full iron.
nei, jeg er ikke... Nei, jeg er full iron. Åh, se meg da, Åh, sexy. Jeg glinser i sola. Åh, en til så det deathmatch. Åh, ser? Ja. Jeg gidder ikke å stikke vekk herifra, jeg må stå og beundre meg selv. Jeg går og kaster litt støff i tyst der. Det er en heks der borte. Hæ? Det er en heks der borte. Hvor? Der borte. Hvor er den? Come on! Nei. Let's go! Undrer du... Hei, konfor! Nei, den er for sant. Nå begynner å regne blod. Akkurat som i filmen og bøkene. Hvor regner det? Hvor regner det? Her. Det regner... Om... Ser? Ja. Hvorfor det? Au, jeg er poison da! Ja, jeg vet det, jeg vet det. Mathias, jeg må drepe deg, jeg må ha mat! Er du mat? Å ja da, jeg har mat, jeg har mat. Og jeg bare står og ser på blitt. Ser du? Ser. Jeg har kake til. Nei, vi må... Du, jeg vet hva vi er, vi glitcher. Ja! Vi er på lavaen. Åh, hva har du kastet kaka? Mathias, det er fortjener du. Altså, altså. Ok, ok, ok. Du, hva er det du kan? Du hopper først ned med kaka, så hopper jeg etter deg, ok? Ok, ok. Og vi skal lage en bytte og ta opp med vatten. Jeg vet det. Og så kan vi lage en sånn party under the... Vi skal ha tre iron til, så kan vi lage en bøtte. Åh, det er så ding. Jeg heter iron! Ja, lag en sjuff! Kutta! Åh, det er så lett lurt. Du skuffer meg. Trenger vi sticks? Nei, trenger vi noe her egentlig? Nei. Jo, jeg trenger mat. Hva sier han? Sånn. Åh, jeg er så mye støff. Ja, vet du hva det er, jeg gjør? Vet du hva, altså? Ok, nå gjør jeg alt klart. Emma. Sånn. Nå er jeg klar. Vent her. Sånn. Ok. Ok, GG. Lykke til. Nok et. GG. Åja, hva jeg alltid springer mot deg for? Charge! Åh, jeg fått en kill! Jeg fikk en kill! Jeg drepte han. Iron chestplate. Ok, vi venter med å drepe hverandre. Du, sjekk om at det er flere kake. Nei, det var ikke flere kake. Ok, jeg har en kake her. Har du denne kake? Kake. Ok. Dette er det for deg, Mathias. Ok. Har du fullt liv i tilfellet du brenner? Jeg skal bare sjekke om at jeg kan... Fiske. Ok, du går til å fiske. Har du fullt liv? I det hele fallet du begynner å brenne, så dør du. Ok, ja. Ok. Ja, vet du hva? Hva? Dette er det største jeg har gjort i hele mitt liv! Ok. Ok, ok. Telt til tre. En. To. Tre! Fan. Ok, tre. Nå begynner å telle ned. Tre. To. En. Gå. Jeg gleder meg til å se denne videoen. Jeg kjenner i nesen hvor jeg fisker her ute i lava. Martin? Ja? Nei, den datte ikke ned. Nei, søren er sikkert søren. Jeg hater når det skjer. Hva er det som er ned, eller? Jeg har vunnet bare i drømmene. Ja, kom ned da. Nei, jeg skal bli her oppe. Nei, du, kom ned, jeg skal gjøre noe digg. Hva? Som dreper meg? Fordi det er digg. Kom ned, hopp ned. Nei. Nei, du, hopp ned! Nei. Jeg skal gjøre noe kult! Jeg lover at jeg ikke skal slå deg. Ok, jeg lover jo. Ja. Ok. En. To. Jeg må bare gjøre sånn. Nei, drit i! Sånn, og så 1, 2, 3. Åh, det funker ikke. Ok, vi ikke slå! Ok, jeg skal ikke slå. Jeg mister ikke noe liv når jeg hopper. Jeg ser opp da! Hva ser jeg? Faen! Fytt deg! Nei! Du må gi folk en advarsel. Hva skjedde? Du må gi folk en advarsel. Skrek jeg ikke litt, ikke? Jo, det var nettopp det du gjorde, og det var derfor jeg lurte på hva som skjedde. Du er død. Dette er
jeg vant. Ok, du vant. Det var min seier. Ja, ok. Men du begynte å slå meg da, bare reagerte meg en gang. Jeg går opp i spindelvevet, da færer jeg ikke hvis dette slår. Du, dette ikke. Ok. Står jeg rundt til? Ja, rundt. Ok. Det var så gøy. Ok, hva er server? Vi kan ta 7. 7, den er her borte. Hvor ned er han? Der er den. Det er så chill med premium. Avgå litt. Ok. Jeg har 65 sekunder igjen, så du har god tid. Full kontroll. Full kontroll. Det sier du alltid. Jeg hører på musikk på Spotify, så jeg slipper å legge bakgrunnsmusikk når jeg redigerer. Yes. For da slipper jeg å slite med å dempe lyden bra nå. Nå hører jeg på Overcome. Lol. Kan ikke du synge sånn lol for... Oi, shit. Hva er det kikka? Hei. Jeg har styrt kikka. Jeg skrive hei dudes hele tiden for? Ja, jeg har ikke beilig, jeg vil skryte. Nei, fader da, noen datter. Catching fire igjen. Nei, jeg har jo 2533 poeng. Hvor mange poeng har du? Ja. Jeg vet ikke, søren, hvor det står da? Altså, når du skriver noe i lobbyen, så skjer meg opp foran navnet mitt, men det er ikke noe. Ok, da skriver jeg. Åja, ok. Hva sa du? Søren, driver du med? Jeg fikk lyst på pizza. Jeg følte på meg at siden vi klarte så bra forrige runde, så kommer vi til å gjøre det dårlig denne runde. Nei, jeg gjør alltid bra på survival games. Du er jeg som gjør alt for laget da. Ok, skal vi prøve å vinne denne gangen også? Da skal du løpe mot midten, og så løper jeg vekk. Jeg går alltid for midten. Ja, ok, da kan jeg løpe vekk. Så kopierer vi for andre rommet. Ok. Ok, vi bare står og ser på hverandre i spenningen mens jeg zoomer inn på det. Ja, jeg gjør det. Jeg zoomer inn akkurat på munnen din. Åh, så fint. Fikk det styrre deg, jeg da. Så fin bak til den bacon-mannen. Bacon-mannen. Han blir jo stekt i sola. Jeg har lite batteri på... Nei, jeg dotter av! Headsetet. Jeg kommer etter deg. Det er lite batteri... Ja, plutselig... Ja, det begynner å pipe, så da. Han begynner å få lite batteri. Så med dette ut, så ikke bry dere. Jeg kommer til å dø mens jeg plugger i laderen. Mathias, du er dårlig i survival games. Jeg vet. Det sier du. Jeg vant over deg. Nei. Du, jeg fikk en booby plate i... Åh. Åh, tverd. Eller... Jeg gjør en økse. Ja, jeg stikker og dreper folk. Jeg gidder ikke å være med deg. Ha det, vi snakker oss på dødt merch. Ha det. Vi snakker oss på spawn etterpå. Ok. We like spawn. We like... #/spawn. #/spawn. Det må være... Åh, jeg dreper han baconmannen! Jeg dreper baconmannen! Ikke drep baconmannen! Åja, vi... Jeg drepte han. Åh, han hadde chestplate. Hadde han bacon? Ja. Åja, yes. Selvfølgelig hadde han bacon, det er jo baconmannen. Ja, jeg stod med. Åh, chain! Åh! Jeg er faktisk ganske... Hei! Hva? Jeg mister liv! Helt ran! Det er Lina. Det er basert på filmen og boken. Charge! Jeg dreper fyr til! Killing! Oi! Han døde også... Ok, her oppe er den med iron armor, så jeg tror ikke jeg går på han. Flytt deg. Hvor du er? Du, jeg treffer jo med 24-7. Ja, du må vekk fra den zonen, liksom. Han har sørt meg... Han har gullbuks, og resten er iron. Jeg dør. Jeg kommer til å dø. Ok. Ja. Hva er det f***ing slyne? Hva vei skal jeg springe da? Altså bare gå ned mot midten, og så... Ok. Ok, jeg skal snike mot den. Si hvor du er da. Jeg er på utgang. Jeg er på vei mot midten. Han er en diamant. Hvor han er? Jeg har drept han da. Drepte du han? Ja. Han med iron? Nei. Det var en annen dude. Etter det er du eller er det?
Det er to stykker, ok. Det er to stykker mitt. Du så på spåene. Ah. Ok. Du, kom. Hjelp meg da. Ok, jeg er på vei, jeg er på vei. Jeg tar han som står på midten nå. Jeg kommer bakfra. Charge! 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 Jeg tok han! Jeg tok! Hjelp meg å ta han her. Vær til på å skifte inventoriet, men... Er du? Nei. Straks. Han er død. That's snipe! Eller, hva har du gjort? Det var meg. Stuff! Mathias! Charge! Jeg kommer til å dø. Jeg hadde iron spad. Nei. Og han hadde spitt armor. Og så døde de på grunn av han. Nei, og så vi var der to siste for deathmatch. Nei. Ok, nå gidder jeg ikke mer. Slash arcade. Slash arcade? Nei, hvorfor skrev jeg? Hvorfor? Jeg skal bare sjekke mot det var nok folk, jeg. Ok. Så du tar en runde til, altså, eller avslutter? Nei, nå avslutter du. Ok. Skal jeg ta avslutningen? Selvfølgelig. Ok, det er min video, det er min avslutning. Jeg vet, jeg okay. Ikke fint. Fraps klikker. Lol. Ok, da begynner jeg. Du avslutter. Ja, jeg avslutter. Om du likte denne videoen. Så kan du gi denne videoen en like. Åh, gjør det skikkelig! Takk for oss. Ok, om du likte denne videoen, kan du gi videoen en like, du kan kommentere, du kan subscribe. Jeg er Mathias Flink, og jeg ser dere senere. Ha det.